Devant, lance. Er det noe, eller? Last of the crab. Ser du under? Har du gangen bare gjør på etter? Nå, det gjør han ikke. Han blir alt med etter sitt eget lag. Han blir alt av bildet, ja. Det er litt, ass. Har sitt nøyte snart. Jeg tar 5 sekunder til, Lappes. Sånn. 12 sekunder til, tror jeg, med siste 2-6 på plass i den. Hoppet han gjennom ulten, ja, greit. Fint. Kult. Hvor er du? Nei! Faen, jeg skulle stjele! Hvem som er penta? Dette er Fimo også i sted, så det er egentlig penta. Mm. Der, den er fisk og penta. Ja, nå er Fimo stod på veien, så det er penta. Bare på turds, da. Så jeg får noe... Hva skal du gjøre? Oh, oh my man! That crit, though! Åh! Skal vi ta den? Ja, vi tar den. Helvete. Helvete, bro, bro, bro! Bro, bro, hva skal jeg gjøre? Hva gjør du for noe? Jeg smyger. Fana! Ut deg, Ira! What the fuck? Altså, så sto det bare deg. Så flasher hun på meg og sånn, oppå hans. Emotion is real, altså. Jeg tror ikke han så meg.